nå går det cirka, nå har jeg fylt 300, så går det vel 500 til, så tenker jeg det er fullt. Hvordan gikk prøveturen da? Jeg har ikke prøvd så mye enda. Jeg har kjørt rolig mot her. Jeg skal prøve nytt. De svinger, sier til meg. Helvete, går vi ut for her nå? Jeg liker aldri å kjøre fort nedover, for da kan vi gå ut for her. Det er jækla gøy, men jeg liker det ikke. Ja, det funker egentlig veldig bra, det gjør det. Det henger litt på en gasen på en motor, men det funker. Det virker gøy. Da parkerer du? Ja, nå er det bare inn og dyrke litt. Og, ja. Så vi er egentlig veldig fornøyde.